Kjære biskop Kari, jeg vet du har ditt eget kapell, og jeg vet at du bruker det flittig. Men noen ganger har vi et særskilt behov for å be sammen, for en verden i nød, for mennesker som lider. Vi tenker på Gaza, Ukraina, Sudan og mange andre steder hvor uskyldige mennesker drepes, utsettes for vold og mishandling, sult og forfølgelse, hvor barns liv og menneskeverd ikke lenger betyr noe. Pave Frans har pålagt oss katolikker å bruke dagen i dag til faste og bønn for de lidende, og jeg takker deg, biskop Kari, for din solidaritet. Vi er ikke hjelpeløse når vi ber, og særlig når vi ber sammen. Vi ber om å bli mennesker som kan gjøre en forskjell for dem som lider, ved vår bruk av tid og penger, ved vår omsorg. Et kinesisk ordtak sier at det er bedre å tenne et lite lys enn å forbanne mørke. Så står vi sammen her for å be, for å tenne våre små lys. Kjære biskop Bernt, vi står sammen om fred. Det står skrevet hos profeten Mika. Han skal dømme mellom mange folk, skifte rett for mektige folkeslag, også for dem som er langt borte. De skal smi sverdene om til plogskjær og spydene til vingårdskniver. Folk skal ikke løfte sverd mot folk, ikke lenger læres opp til krig. Men enhver skal sitte under sin vinstokk og sitt fikentre. Ingen skal skremme dem. For Herren over herskarene har talt. Slik lyder Herrens ord. Gud være lovet. Vi ber. Herre, gir meg til et redskap for din fred. Hjelp meg å spreie kjærleik der hatet hersker, tru der tvil råder, håp der det er angst og nau. Hjelp meg å få komme med tilgjeving der det er gjort urett, og skape forsoning der det er strid, og spreie lys der det er mørkt, og gi glede der sorg tynger. Meister, hjelp meg å søke ikke så mye å bli trøysta som å trøysta. Ikke så mye å bli forstått som å forstå. Ikke så mye å bli elska som å elske. For det er ved å gi at vi får, ved å tilgi at vi blir tilgjevne, ved å miste livet at vi finner det. Det er ved å dø at vi oppstår til evig liv. Amen. Jesus Kristus, vår frelser og fredsfyrste, kom med din trøst til alle som er redde og frykter for sine liv. La dem erfare din kjærlighet og fred, og gjennom det finne mot til gode gjerninger. Komme ditt rike. We pray for political leaders and national authorities. We ask for the light of truth and repentance for those who declare war. We pray for perseverance and courage for those seeking peaceful solutions. Show us how we can contribute to peace and security, and how we can welcome our fellow human beings in need, near and far. Lord, have mercy on us. Your kingdom come. La oss tenne lys i bønn for fred. La oss søke vår Gud i felles bønn for fred. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Thank you.